En legende I norsk kulturliv død. Thoralf Maurstad ble 95 år gammel. Skuespiller Thoralf Maurstad hylles av kollegaer og venner for sin innsats på scenen. Maurstad døde I dag, 95 år gammel. Jeg har levd mange liv. Mange liv har jeg levd. Så det vel heldig når man får leve mange liv. Og man heldig at man kan gå ut av det livet også, I mange roller. Når klokka blir ti og du kan ta teppet ned. Ut for breer, skred og lir. Han vil bli husket som en bauta I norsk teater. Thoralf Maurstad har preget Teater-Norge I en mannsalder, som skuespiller, regissør og teatersjef. Det en veldig trist beskjed for oss her på teater å få. Thoralf Maurstad har betydd enormt mye for Nationaltheatret, både som skuespiller og teatersjef. Gjennom veldig mange år, og selvfølgelig også for hele norsk kulturliv, film, teater. Han har vært en utrolig viktig kunstner. Også teaterkollegaer minnes et helt unikt talent. Det føltes som et gisp. Jeg kunne nesten ikke begripe det. Og så strømmet liksom bare Thoralf I alle fasonger og alle minner ut av meg. Thoralf var... et helt spesielt menneske. Men han jo mer enn teaters mann. Han jo et symbol. Han jo hele Norges eiendom. Fabian Stangs mor, Wenche Foss, var god venn og kollega av Thoralf Maurstad. På teatret spilte han ofte roller med Wenche Foss som motspiller. Jeg tenkte på I dag at han ble I og for seg ikke 95, han ble 190. For han levde dobbelt så intens som oss andre. Han brukte hver eneste dag til å få noe ut av den, og det fikk jo mange glede av rundt ham. Engstelige og småklønne til Ludvig har en sentral rolle I Flåklypa Grand Prix, og det var Thoralf Maurstad som spilte rollen. Maurstad var en av landets mest anerkjente skuespillere, og spilte I en rekke teateroppsetninger. Blant annet I Henrik Ibsens Peer Gynt. Han ble kjent for et yngre publikum via TV-serien Hotel Cæsar her på TV 2. Han ledet både Oslo Nye Teater og Nationaltheatret. På sin 90-årsdag ble han hedret på Nationaltheatret. Det hadde vært helt eventyrlig, fantastisk. Jeg kan ikke si noe mer. Og så var det jo veldig moro med disse damene. Som sang om hvor attraktiv Thoralf har vært I sitt liv, og som han fremdeles Året etter fikk han Hedda-prisen. I ettermiddag sovnet norsk teaters Grand Old Man inn og etterlatte seg et stort avtrykk I norsk kultur og teaterliv. Thoralf Maurstad ble 95 år gammel. I dag ble Thoralf Maurstad bisatt på statens regning, og det var mange som ville ta et siste farvel. Det var en stund I Oslo domkirke med musikk og taler, hyllest og applaus. Mange ville ta et siste farvel med Thoralf Maurstad, mannen som blitt en legende I teatrets verden. Også kong Harald var til stede. Og skuespilleren fikk æren av å bli begravet på statens regning. Man tenker det var den siste store kunstneren, skuespilleren, akkurat I den æren på en måte. Dette med legende skal han ha humret over selv. En legende I levende livet går det an. Jeg da ikke død, sa han. Nå vi samlet her ved hans bortgang, og vi hedrer hans minne, og vi kan trygt si... og vi kan omtale han som en legende. Thoralf hadde en slags elektrisitet I seg. Han lyste. Ja, for han hadde talentets store, uforklarlige gave og gåte. Han gikk ut som skuespiller, som mann og mer mytisk for oss alle enn Peer Gynt selv.
Enken skuespilleren Beate Eriksen holdt en minnetale om sin livsledsager gjennom 30 år. Du utvidet meg. Du fikk meg til å le. Vi vokste sammen. Vi var oss, vi var ett. Vi var det stoff som drømmer veves av. Og hvilket univers vi delte. Han sto på scenen helt til han var fylt 93 år. Ringen var sluttet, for han spilte sin mest kjente rolle, Peer Gynt. Og kanskje er han den eneste som har fått stående applaus i sin egen bisettelse. Ja, Toralf Maurstad ville fylt 96 år i dag, 24. november. På vegne av et samlet norsk teatermiljø og med tillatelse fra presten, så oppfordrer jeg forsamlingen om å gi Toralf en siste varm applaus.